så er vi på oppgave 1.12. Tegn trekant med hjørner minus 2, komma minus 3. Minus 2, komma minus 3. 4, komma minus 3. Og 1,3. Ja, det hadde jeg gjort. Hva slags trekant er dette? Ja, nå er det sånn at BC, den linja her, er like lang som AC. Så det er en likebeint trekant. Mens AB, den er kortere enn de to. Svaret på den er B. Det er 1 likebeint. Trekant. Pynte litt på skriften her. Og lagre det.